får ta en rundtur og se til liv. Kanskje det er lurt å kjøre mot nord? God idé! Undelig. Ikke antydning til liv noen sted. Kanskje de er døde alle sammen? Se der! Nei. Det var visst ingenting. Se der. Der er det jo noen muffins. Kanskje det er den retningen der? Hei, velkommen. Mannskapet blir hyllet som helter av den sårbente befolkningen på Wirkola. Utsultet etter måneders tokt i rommet uten proviant, kaster de seg grådig over selskapets delikatesser. Hva i all verden er alt dette? De er så glad for å få besøk at de har arrangert en fest til ære bare for oss. Har du noe med dette å gjøre, Benito Schrei? Det er jo sånn at det er medlem av en intergalaktisk festkomité som har spesialisert seg på surprise party. Og derfor har jeg sendt disse her lyssignalene ned til Wirkola for å melde ankomsten vår. Men så fikk jeg lyssignal igjen om at de hadde litt problem med forberedelsene her, og så jeg ble nødt til å punktere dekket for å forsinke oss litt. Utsatte du alle våre liv for fare for en lusen fest? Drit i det! La oss danse! Mannskapet lar seg rive med av de fengende danserytmene. Men hvorfor danser dere så meget når det er så sårbent? Skal vi danse? Følg med i neste episode av Las Vegas 14.